Ja, først. Mentalisering, hva er det? Jo, det er evnen til å tolke adferd, altså det at noen gjør noe, som uttrykk for indre mentale tilstander, som har med følelser, holdning, oppfatning, ønsker, etc. å gjøre. Altså evnen til å tolke andre og tolke seg selv. Man skulle tro at det var helt åpenbart, og at det var veldig enkelt, og at jeg fullt ut gjennomskinnelig og gjennomskuelig for meg selv, og at jeg enkelt forstår andre. Nei, sånn er det ikke. Det å flytte inn i seg selv og forstå seg selv, det er et veldig komplisert en komplisert ting. Og det å skjønne andre, det er kjempekomplisert. Altså det at du nå smiler, hvordan jeg skal forstå det, det er, sannsynligvis er det vel uttrykk for at du har det ok, men likevel, altså det er hvor, altså så, og på hvilke nivåer er det man forstår andre, og ikke minst da intersubjektivitet. Det at når du smiler, så virker du inn på meg. Altså, jeg smiler jo også. Det har da med primære emosjoner, som vi var inne på i sted, og primære emosjoner smitter. Det smitter direkte, og vi tolker umiddelbart. Så mentalisering, det handler mellom, der skiller vi mellom implisitt og eksplisitt mentalisering. Altså implisitt er den umiddelbare forståelsen og tolkningen av andre som man holder på med hele tiden, som gjør at personlig samhandling, det går liksom effektivt og ubesværet. Du sier det ene, så sier jeg det andre, og så skjønner vi hverandre. Mens eksplisitt mentalisering, det er når jeg stopper opp og lurer på hvorfor gjør du som du gjør. Det har det med noe, eller har det med meg å gjøre, eller hva er det, og hvordan skal jeg forstå slik at jeg kan koble meg inn på igjen, eller trekke meg tilbake, eller gjøre et eller annet. Det er eksplisitt mentalisering. Og evne til eksplisitt mentalisering, altså den konseptuelle forståelsen av hvorfor folk handler som de gjør, og også hvorfor jeg gjør det, den kommer først i 4-5-årsalderen. Altså før 4-5-årsalderen så er barn ubevisste. Altså de har ingen selvforståelse, de har ingen selvbevissthet. Men de har en bevissthet om andre, så de er primært opptatt av å forstå andre. Hvorfor gjør voksne som de gjør, og hva er regler, og hvordan skal man forstå andre unger, og hvordan skal man lære seg ditt og datt. Men at de selv er aktører som har et indre liv, som kan forstås på en spesiell måte, altså de har et eget, det vi kaller et autobiografisk selv, det kommer ikke før i 4-5-årsalderen. Har man da svekket evne til eksplisitt, både implisitt og eksplisitt mentalisering, altså implisitt mentalisering, det vil være, altså hvis jeg hadde litt paranoid legning, så ville jeg tenke at det er litt skeptiske blikket ditt, det har nok sannsynligvis sammenheng med at enten du misliker meg fordi av en eller annen grunn, eller så er du et ufyselig menneske som det er best å holde avstand fra. Altså det vil være den, altså hvis jeg har litt paranoid legning, så vil det implisitt slå inn. Gjennom terapi så vil vi koble opp eksplisitt mentalisering og si liksom stopp opp nå, det at du umiddelbart forsto vedkommende sånn og sånn, er det
Altså det noe et, har du egentlig noe grunnlag for det? Et mønster hos deg, eller går det an å reflektere over det? Hva, hvis da vedkommende sier no way, det sånn det, basta, så vil også den eksplisitte mentaliseringen være dårlig. Disse tingene samlet gjør vedkommende særdeles dårlig egnet til å håndtere interpersonlige relasjoner, som får igjen den konsekvens at vedkommende også vil gå med konstant aktivering av primære emosjoner, klarer ikke å regulere seg selv, klarer ikke å regulere seg selv gjennom andre, blir konstant frustrert, og av den grunn da i faresonen for å bruke stoff for å regulere seg selv følelsesmessig og sitt forhold til andre. Dette bakgrunnen for at vi da fokuserer på mentalisering når det gjelder terapi, om hva som ligger bak da dårlig selvregulering.